Det ikke så streng som de sier. Hold kjeft. Flykt er jo bare barnslig fantasi. Hva har du gjort med deg? Forsvinn! Du har sett lite av verden, og så tror du at du forstår, men det gjør du ikke så. Nei, det syrer deg mye jeg ikke forstår. Nei!